Two guys. One car. What's up? Yeah. You know it. Hungry. Fearsome. Random? Utah Room! Så vi skal sjekke om hvem som får den store senga i forhold til... Det er gode den dagen. Den gode. Oh yeah, tenk meg at du skal sove der. Oh yeah, oh, such douche. Ok, vi går til shake. Kissy-tack. Ok. Ok. Men vi tar en 1-3 spiller nå, ok? Ok, 1-2-3. 1-2-3. Aiii! Oh! Coming soon.